Oi, yo lads! Hva skjer? Vi kommer bak til en helt ny video her på min kanal. Og i dag, folkens, så skal vi gjøre det friendly challenge, som betyr at jeg ikke kan hitte noen. Jeg kan rodde dem, det er eneste jeg kan gjøre. Men det er friendly challenge, så betyr at jeg ikke kan hitte dem, men jeg kan rodde dem. That's it. Så jeg har aldri gjort det før, eller på hvordan dette blir. Det er sikkert gøy. Og folkens, hvis dere kan pushe på en 250 likes på denne videoen her, så betyr det utrolig mye for meg. Så jeg trenger motivasjon nå. Og dagens tema i dag kommer til å bli min kanalframtid. Så jeg har noen planer der, jeg har sagt... Sånn, helt ærlig nylig, så snakker du alt for mye. Kan du ikke bare starte en jævla intro med en gang, og så komme i videoen? Du skjønner jo at folk vil se det. Ok da. Her er introen. Åh, yo lads! Hva skjer? Åh, der falt vi nesten ned. Ja, vi er nå inne på Nexus. Vi skal gjøre first challenge min. Dette er first try, så uansett... yo lads, jeg lurer på om han vet det, men jeg håper ikke det. Uansett om han... uansett... Åh, tullet jeg er. Uansett om vi taper og vinner, så kommer vi til å laste opp denne episoden her, så yay! Og jeg får nå starte rett på tema. Så dagens tema, folkens, det er da min kanalfremtid. Så jeg tenkte å snakke litt om meg selv i dag. Jeg føler det er lenge siden jeg har... eller selv og selv. Jeg bare føler at lenge siden jeg har snakket om noe sånn som det her er her for dere. Jeg har gjort det i noen streams, så nå kanskje vi kan nøse av det. Kjenner til det, har hørt planene. Men jeg tenkte nå å gjøre det offensivt. Offisielt for alle sammen. Så, som sagt, jeg tror ikke vi skulle nådd 250/300 likes på min her. Det har gitt meg utrolig stor motivasjon, så jeg har litt motivasjon. Og jeg har egentlig ikke lovet dere... Jeg har liksom brytt det lovet jeg har holdt til dere løftet. Så, før, sånn før, fy faen, jeg er så noob. Altså, før sommerferien, folkens, så lovte jeg dere da, og jeg skulle laste opp videoer daily. Det skjedde ikke, men jeg skal prøve å få til det av meg videoen nå, fremover. Jeg skal filme 3 videoer hver dag, og så laste opp, men det har jo ikke vært det for alltid. Jeg skal jo på ferie, og da trenger jeg guest upload, så jeg har ordnet noen, men vi får se egentlig hvordan det kommer til å gå, men vi løser det. Det er ikke enda. Men jeg skal prøve så godt jeg kan å komme på videoen og sånn, dere vet det. Men jeg trenger tips til hva dere vil se på, sånn jeg føler at det er litt sånn kjedelig som forbedrer på tida. Jeg vet ikke hva som er populært lenger, så dere må egentlig kommentere hva dere ønsker å se på. Så skal jeg få lage det. Ellers så trenger jeg en lite liksom, tips av dere for hva dere ønsker jeg skal gjøre med kanalen min, siden jeg har en liten plan. Det er til nærmere vinterstid når det begynner å bli kaldt ute, så skal jeg faktisk bytte tema vekk fra Minecraft. Ja, folkens. Jeg vet det er leit og sånt, jeg kommer ikke til å quitte det, men jeg kommer til også da, jeg kan ikke ha sverd da, det er ikke vits å ha. Snakkes. Men ja, folkens, jeg har rage quitta, men da kommer jeg ikke. Jeg kommer ikke til å quitte helt. Jeg har tenkt da også å kjøre en kanal som består av livstid og underholdning, som vil si da at jeg kommer til å litt spill, det vil si at jeg kommer til å begynne med COD. Content, jeg kommer til å kjøre Minecraft Top Plays of the Week, og litt CV-clips. Kanskje kjøre IRL pranks, IRL vlogs, og IRL challenges, og hvor jeg også drar på masse forskjellige steder, gjør masse kult i real life. Så derfor, det er det jeg ønsker selv å gjøre med kanalen min. Og det er litt nærmere å bli en rekart ute, sånn da kan jeg, det er bare da jeg planlegger å gjøre det, siden jeg startet skoleåret, så har jeg ikke lyst til å gjøre det. Derfor da planen min rundt det her, er å gjøre det i den tiden der. Så hvis du synes det er en god plan, og du supporter meg på det der, så det er det jeg vil, og det er det jeg kommer til, så da kommer jeg til å enjoy å gjøre YouTube mye mer, hvis dere supporter meg i det. Derfor det er det valget jeg ønsker å gjøre. Når det kommer til hva dere ønsker, så også kommenter denne her nede. Gi også din mening på det her, sånn jeg tror jeg trenger det. Sånn jeg er litt usikker, men det er derfor det jeg vil. Jeg har nesten bestemt meg. Men det betyr ikke at jeg forlater hele kommentaren, så jeg skal laste opp noe Minecraft, men det er for det jeg har lyst til å gjøre. Også kanskje, ikke noen andre spill, det er kun det. COD, Top Race of the Week, CV-clips, kanskje noe litt annerledes type random Minecraft, men hvis jeg har med noen jeg kollabes med. Gjør jeg vlogs, gjør jeg pranks, gjør jeg challenges, og så dra masse kule steder, gjør jeg besøke masse kult, så gjør masse fucka. Og basically det, COD som sagt, jeg sa kanskje det i sted. Det er for det jeg har lyst til å gjøre med kanalen min. Så jeg håper hvertfall du der ute har lyst til å supporte det her. Dette kommer ikke til å skje før nærmere september-ish. Så da håper jeg virkelig at du som ser på min kanal deler samme ønske som meg, men også la meg få lov til å supporte meg og gjøre det her da. Basically. Vent da, hvis du får tatt ut av en sånn.
men jeg trenger support i det her, for at jeg skal kunne gjøre det i det hele tatt. Vent da, sånn. Der da, snakkes. Fy faen, for en easy challenge, vet du. Så det var egentlig det. Det var egentlig det dere tenkte vite akkurat nå. I neste video så kommer vi til å snakke om noe random, noe kult. Så ser dere da, folkens. Husk som sagt, sleng en like, med low hate whatever. Kommenter litt her og der. Så ses vi i neste video, folkens. Peace out. Suck my dick. Suck my motherfucking dick.